Velkommen til Jesus venner. Welcome to Jesus friends. Jesus is Lord and he will bless us with his peace. Når vi tar imot ham og går hans veier, when we take Jesus in our heart and walk his roads, Lord, han vil sing oss og hjelpe oss og utsette all vår synd. Then he will bless us and help us and take away all our sins. Vi skyldfrie når vi tror på Jesus Kristus. We are without sin when we believe in Jesus Christ. Han tar vekk vår synd og renser oss hvit som snø. He take away all our sins and cleanses us as white as snow. Amen. Amen. Takk Lord. Over utifra Jesus vann. Bye bye from Jesus friends.